Da jeg var 17 år ble jeg kristen. Jeg hadde en sånn ut-av-deg-selv-opplevelse, hvor jeg kjente Guds nærvær fysisk så sterkt at jeg kunne ikke bortforklare det med annet at Gud finnes. Kort tid etter dette så meldte jeg meg på en misjonstur til Peru. Den kostet 18 000 kroner, men den skulle jeg forsørge helt selv. Jeg jobbet så mye, og jeg fikk til slutt pengene. Og så kom jeg på, jeg hadde jo ikke tenkt på lommepenger. Vi skulle jo være der en måned. Så selv om jeg var ganske ny i dette kristengamet, så hadde jeg jo lært at man kunne prøve å be til Gud. Så jeg prøvde det. Hver kveld før jeg la meg, så ba jeg bare, Gud, hjelp meg å skaffe 2000 kroner. Og noen dager før turen, så kommer mamma hjem med en konflutt med navnet mitt på. Hun hadde fått den av et par i menigheten. Og når jeg åpnet konflutten, så kunne jeg ikke tro det. 2000 kroner lå der. Men hvordan kan det skje? Så sa mamma at par hadde suttet hjemme og spist middag. Da den ene plutselig følte at hun skulle gi meg 2000 kroner. Og ettermiddagen snakket paret sammen, og mannen hadde visst opplevd det samme. Og det er ikke et par jeg kjenner veldig godt, eller hadde nevnt turen for i det hele tatt. Og fra det øyeblikket så skjønte jeg at vår Gud, han er mer enn bare en Gud. Han er en far som forsørger og ser våre personlige behov. Det står i Romerne 8:32. Han som ikke sparte sin egen sønn, men ga ham for oss alle, hvordan skulle han kunne annet enn gi oss alle ting med han?